Kjære troende, kjære venner. For et år siden så vi i Oslo under Pride-uken hvordan hat kan føre til drap og ødeleggelse. To uskyldige personer ble drept, og 21 ble skadet. Ved denne anledning ble vi om Guds beskyttelse, at dette ikke skjer igjen, at de som vokter sikkerheten, griper inn i tide. Vi ber om at de som måtte ha ondt i sinne, og i seg selv, og innser at ondskap aldri fører til fremskritt, eller til kjærlighet, eller til noen høyere verdi. Vi ber for de avdøde og skadede i fjor. Vi ber for dem som sørger, og vi ber for alle dem som sto dem nær. Måtte Gud beskytte oss alle. I Faderens og Sønns og Den hellige ånds navn. Amen.